Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny vlogg for min del. I helgen så skal jeg og han der, og gud om meg når jeg skjelver. Det sier jeg hver eneste gang. Vi skal debutere i dressur, lett C, i stedet for lett D, som vi har startet tidligere. Så første steg på veien er å vaske han. Så det skal jeg gjøre nå, så tar jeg en sånn timelapse på det. God morgen, folkens. Da er det stevnedag 1. Jeg skal ærlig innrømme at jeg er veldig spent. Litt nervøs, men det får vel bare være. Nå driver jeg ikke å filme meg selv her. Så jeg har akkurat kommet på stallen. Jeg skal ta med meg flettetingene mine. Så skal dere ha noe for lov til å komme litt ut. Før jeg begynner å flette, fordi jeg vet med sikkerhet at hvis han blir stående inne mens de andre hestene blir tatt ut nå snart, så kommer han til å begynne å stresse, og det orker jeg ikke. Så jeg skal gå inn og se hvordan det står til med han, og så gi han frokostkraftfôret sitt med masse vann i, og så setter han ut. Møkke boksen hans for å få litt ro om meg selv og puste litt med magen. Og så ta han inn igjen og begynne å flette. Så dere får henge på. Jeg håper at jeg får filma en del fra i dag. Så ja. Han er klar. Cyril er med som hestepasser, så han er ferdig salt på, men klokka er bare 10.18, og jeg har ikke tenkt å gå bort til oppvarmingen før 16:30, fordi han kommer til å bli ganske lei hvis jeg varmer opp for lenge. Så da går vi heller bare litt rundt på parkeringen her, og så går vi bort om litt.
Thank you.